Hei, jeg heter Thomas Haune. Velkommen til min lille fotballquiz. Vi tenkte å begynne litt enkelt i dag, så vi begynner i Georgia. Spørsmål 1 er hvilken georgisk toppklubb ledes av Dusan Urin junior? Hvis dere er litt usikre, så er det altså den samme klubben som for noen år siden ble ledet av Dusan Urin senior. Ok, spørsmål 2 er hvem ble toppskårer i den hviterussiske toppserien forrige sesong? Og der trenger jeg faktisk bare etternavnet. Ok, avslutter helt sånn superenkelt. Hvilket år rykket Real Sociedad ned etter 40 år i den spanske toppserien? Dette er veldig elementært, altså du burde egentlig vite det. Hvis du ikke kan alle spørsmålene i den quizzen, så kan det tyde på at du ikke har fått med deg en bok jeg har vært med å skrive. Fotball-Europa. Ikke bare finner du svaren på quizspørsmålene der, men du kan også lese om den horrible sesongen til FK Drita i Makedonia. Du kan lese om Marcelinhos briljans i den bulgarske toppserien, eller lese om hvorfor Fuglafjørður ikke vant den færøyske toppserien. Men jeg lover at det også er noen obskure fotballfakta inni denne boka.